Når man begynner å få en litt sånn folkelig religiøs kultur i Europa på 1100-tallet og deromkring, så begynner man å få masse helgener. Altså folk som er døde, som blir dyrket etter sin død. Folk mener her er det miraklet som skjer og sånn. Og det er i utgangspunktet en veldig lokal kultur. Så det skjer av seg selv, organisk, og så skal biskopen egentlig i prinsippet da si at dette er i orden. Og så utover på 1100-tallet så begynner paven å si sånn, vent litt, her må vi ha litt kontroll på saker og ting. For nå begynner ting å skli helt ut. Mm. Så i 1171 så bestemmer da pave Alexander den tredje at nå skal alle helgener godkjennes av paven. Men det hjelper ikke egentlig så veldig da. Min favoritthelgen er jo en helgen fra Frankrike, 1100-tallet, som er en helgen som heter Saint Guinefort, som dør mens han forsvarer et spedbarn fra en slange, og blir da dyrket i Frankrike frem til begynnelsen av 1900-tallet. Og paven liker ikke den helgenkulten, og grunnen til det er jo fordi at Saint Guinefort er en hund.